Hei og velkommen til Daniel, Simen, og i dag er det dagsnitt! Hva er det folk kan se i bakgrunnen, Daniel? Kan du si noe om det som kommer bak her nå? Det som kommer bak her nå, det er Dasehjørnet! Kan du si litt om hva Dasehjørnet er for noe? Husker du det, eller vet du det? Dasehjørnet er et sted hvor vi sitter og snakker om to forskjellige ting. Og så åpner vi da post på slutten. Ja. Så det blir en ganske så kul serie, ikke sant? Ja. Vi gleder oss. Det er bare å sende masse post, så kanskje vi åpner posten som du har sendt. Ja. Så nå skal jeg rydde plass til post inni det skapet der, eget hylle, til all der posten ligger. Så vi kan samle på post og åpne det på hver eneste episode av Dasehjørnet. Dasehjørnet kommer da hver eneste onsdag. Så det blir utrolig bra. Ja. Så det kommer fortsatt Dasnytt og Dasehjørnet. Så det blir utrolig bra. Dasnytt er der vi kommer til å snakke om nyheter og hva som skjer på kanalen og sånne ting. Så ja. Men hva synes du egentlig om Dasehjørnet? Er det noe dere har lyst til å komme på Dasehjørnet? Det kan dere bestemme. Men egentlig så tror jeg faktisk vi egentlig ikke skal snakke om så mye mer enn Dasehjørnet. Jeg skal ha konfirmasjon. Det er i morgen og på søndagen. I morgen, det er hos mamma. Da skal selskap hos mamma og pappa. Men det er i morgen jeg skal til kirken. Nei, i søndagen skal jeg til kirken. Så ja, da skal jeg konfirmere meg, og det blir utrolig gøy. Så jeg er egentlig snart voksen. Kan si det sånn? Ja. Ja. Det er, hvor lenge er det du skal til konfirmasjon? Det er 2 år til. 2 år til, ja. Ja, men det går sikkert veldig fort. Ja. Gleder du deg til det her? Ja. Hva er det du skal kjøpe til konfirmasjonen din da? Det vet jeg ikke helt. Jeg skal i hvert fall kjøpe PC nå etter konfirmasjonen. Jeg skal kjøpe en skjerm til kanskje. Ja, men du kan ikke koble flere skjermer til Mac'en, tror jeg. Da tror jeg heller du burde kjøpe PC sånn som meg. Ja. Kanskje du også kan bygge PC også komplett, sånn som jeg skal. Men ja, jeg tror egentlig vi er ferdige med dagens Dasnytt episode, så da tror jeg hvis vi har det, så gjerne del dine vennene. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på den, Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Ha det!